Et velorganisert arbeidsliv er forutsetningen for et trygt familieliv. Det må være en pilar i Senterpartiets forståelse, samspillet mellom arbeid og familie. Vi arbeider for utjamning av inntekter. Men det som skjedde når Norge fikk EØS-avtalen fra 1994, det var at land kom sammen med svært forskjellige lønns- og arbeidsvilkår. Og det førte til at når du hadde fri arbeidsinnvandring, så får du en, selvsagt en tilstrømming av flinke ungdommer som vil arbeide i Norge for lønns- og arbeidsvilkår som er mye lavere enn det en trenger for å leve i høykostlandet Norge. Dette er en kjempemessig utfordring som vi har sett. Det er en kjempemessig utfordring det som skjer i arbeidslivet i Europa. Aftenposten hadde en svær debatt her om dagen med tittelen «Europa brenner». Vi ser hva som skjer i Frankrike. Vi ser at de gamle sosialdemokratiske partiene i Europa, som er bygd på at det folkevalgte skal styre de store linjene, de taper terreng som følge av den frie flyten. Det er bare et stikkord. Det franske sosialdemokratiske partiet har nå en oppslutning på om lag 5%. Dette krever at vi må ha en folkevalgt styring av arbeidsmarkedet. Det er en av de viktigste sakene som Senterpartiet nå må kjøre fram. Og det er helt nødvendig. Hvem andre er det som kan ha styring av arbeidsmarkedet hvis det ikke er det norske Stortinget? Vi må derfor gå vekk fra fri arbeidsinnvandring til kontrollert arbeidsinnvandring. Vi skal ikke ha murer, men vi skal ha full sysselsetting, og vi skal ha de fagfolk vi trenger i Norge, enten det er norske eller utenlandske, som trengs for å bygge og drifte landet. Jeg håper at landsmøtet kan gi oppslutning om det her. Vi har i Senterpartiet det siste hatt et nært samarbeid med fagbevegelsen og også en viktig NHO-forening som heter Byggenæringens Landsforening. Byggenæringens Landsforening er helt klart opptatt av ryddige forhold, greie konkurransevilkår, faste ansettelser med lærlinger. Da må vi også ha kampen mot useriøsitet i arbeidslivet fremme. Derfor foreslår jeg at det innføres et HMS-kort innenfor bygg og anlegg, slik at det her kan myndigheter og arbeidsgivere kontrollere at ting er på stell. Det er en forutsetning for at vi kan gjennomføre det som var overskriften, nemlig et velorganisert arbeidsliv er en forutsetning for et trygt familieliv. Takk.